Hei! I dag har jeg lyst til å snakke om data og hvordan ArcGIS kan være din dataplattform som kan hjelpe deg med å digitalisere prosesser og beslutninger. Data har jo fått en ny vår og er noe vi snakker stadig mer om. Og i den forbindelse så dukker det opp en del begreper som jeg synes det er spennende å se nærmere på. Og dette er jo ting som data lakes, data science, data som en plattform, datadrevet, big data og andre begreper. Og jeg tror denne fornyede interessen rundt data handler om flere ting. Det handler om at vi har fått tilgang til stadig mer data og nye datatyper, men ikke minst om at vi står midt i en stor digitalisering. Og vi begynner i denne digitaliseringen å komme til et punkt hvor vi har gjort unna de enkleste tingene, og begynner å se på prosesser som innebærer en del vurderinger og beslutninger. Og når vi vanligvis utfører sånne prosesser manuelt, så har vi jo vår erfaring som vi legger til grunn for de beslutningene vi tar. Og så bruker vi vår kunnskap på toppen av de erfaringene til å ta gode beslutninger. Mens vi ønsker å automatisere og ikke minst digitalisere en sånn type prosess, så trenger vi å gjenskape dette her. Og da er det jo data som vil være vårt kollektive erfaringsgrunnlag. Og basert på disse dataene så kan vi applisere ulike analyser for å trekke ut den kunnskapen vi trenger for å ta gode og riktige beslutninger og vurderinger. Med disse nye kravene til dataene våre så må vi også kanskje tenke nytt om hvordan vi gjør datafangst. Og det vi ser er jo mulighetene sensorer gir oss til å mer effektivt samle data av god kvalitet. Og kanskje den mest effektive sensoren vi har er jo et kamera. Først og fremst fordi vi har kameraer overalt. Vi har et kamera i lomma på telefonen vår, vi finner webkameraer overalt, vi har tilgang til droner, satellitter og ikke minst flyfoto. Utfordringen med disse dataene har jo kanskje vært at vi mennesker er jo veldig tradisjonelt veldig gode til å tolke bilder og bildedata, og vi ser mønstre og trender utifra disse. Noen ganger er vi til og med litt for gode til å gjøre akkurat dette her, og ser trender der det ikke er trender. Det som er nytt nå er jo at maskinen også nå kan se. Og vi kaller dette her for computer vision, som er en ny og sentral del av det vi ofte omtaler som maskinlæring eller kunstig intelligens. Og ved at nå datamaskinen kan se, gjør at den også kan gjenkjenne objekter i et bilde, og også kan se trender og klassifisere pikslene våre. Og dermed kan vi trekke ut den informasjonen vi trenger fra alle disse bildene vi samler. I tillegg så har vi også blitt mye bedre på å forvalte store mengder bildedata på en fornuftig måte, og gjøre dem enkelt tilgjengelig. Hvis vi skal se på dette i kontekst av GIS, da, så har vi et område der som er under stor utvikling, som ofte kalles for reality capture. Og det handler om å skape et øyeblikksbilde av virkeligheten, og vi gjør det ved hjelp av bilde- og sensordata. Og vi har produkter som SiteScan og Drone2Map som gjør det enkelt og gir oss en egentlig sømløs prosess fra A til Å, hvor vi kan planlegge hvordan vi skal gjøre denne datafangsten og automatisere hvordan dronen må fly for å få ut de produktene vi trenger. Og utifra disse produktene så får vi gode høyoppløselige data i form av sømløse bildemosaikker. Vi får detaljerte terrengmodeller, men vi får også såkalte teksturerte 3D-overflater. Nytt i ArcGIS i forhold til dette her er jo også at vi har byttet ut den fotogrammetriske motoren i disse produktene med noe fra N-Frames som gir data av enda høyere kvalitet. Basert på denne teknologien så har vi også tatt fram en ny datapakke for de som trenger å gjøre dette her i stor skala. Og ikke bare produsere denne type data for et prosjektområde, men kanskje i skala av en by eller en landsdel. Når vi da skaper oss et sånt øyeblikksbilde av virkeligheten, så kan vi også kombinere dette med mer tradisjonelle data, og skape oss egentlig en digital tvilling av fenomenet eller objekt eller område vi ønsker å se nærmere på. Eksempelet vi ser på i dette tilfellet viser en teksturert overflate fra Frankfurt, kombinert med tradisjonelle bygningsdata fra en matrikkel. Og da kan vi visualisere og analysere disse dataene sammen, slik at vi får det oppdaterte øyeblikksbildet fra dronedataene, kombinert med de
offisielle dataene om bygningsregistrene for å se hvilke konsekvenser denne flommen vil ha i Frankfurt. Men det kommer helt nye og spennende muligheter også rundt dette med denne formen for datafangst. For det er ikke lenger slik at du nødvendigvis lenger trenger en drone for å gjøre en 3D-scanning. De siste iPhone-modellene kommer med ferdig innebygd LiDAR i telefonen. Og det betyr at du kan ta med deg telefonen ut og gjøre en kartlegging uten noe mer utstyr nødvendig. Og tenk deg hvilke muligheter det gir ved inspeksjon eksempelvis, at når du utfører en befaring eller er ute i felten, så kan du skanne ved å panorere rundt med telefonen og samtidig skape deg en svært nøyaktig og detaljert 3D-modell. Og hvis du gjør det hver gang du er ute i felt, så får du en god visning av utviklingen på dette utstyret ditt eller dette området ditt, og kan se endringer over tid. Og dette tror jeg er et område som vil utvikle seg voldsomt, og vi har bare sett litt av potensialet en slik ny teknologi kan gi oss. Men det er ikke bare kamera som er en aktuell sensor å bruke for å skape de dataene vi trenger for å digitalisere prosessene våre. Vi snakker ofte om tingenes internett og at stadig flere eiendeler og utstyr er utstyrt med en sensor som gjør at den kan rapportere tilstand og status. Og denne informasjonen er også velegnet for å konsumere inn i et GIS for å kunne gjøre analyser og sette det i en geografisk kontekst som gjør at vi kan forstå disse dataene bedre. Og denne funksjonaliteten er tilgjengelig gjennom produkter som GeoVent Server og Velocity i vår ArcGIS-verden. Men det å skape et godt datagrunnlag handler også om å måtte koble et GIS og dataene våre opp mot andre fagsystemer og annen informasjon som er nødvendig. Og der vi ser en stor utvikling er jo innenfor integrasjon mellom GIS og BIM, bygningsinformasjonsmodeller. BIM er jo et verktøy og en metode som er mye brukt, gjerne innenfor utbyggingsprosjekter, både prosjektering og utbygging og drift av viktig infrastruktur og bygningsmasse. I den senere tid så har vi sett at dataflyten mellom GIS og BIM har blitt svært mye enklere, ved at du kan dra inn IFC-filer eller Revit-filer direkte inn i ArcGIS, og visualisere og analysere det, og ikke minst publisere det og gjøre det tilgjengelig rett i nettleseren til sluttbrukeren. Siste utvikling i dette er et nytt produkt som heter GeoBIM, som setter oss i stand å koble informasjon i vår GIS-sky sammen med Autodesk sin Construction Cloud, som er deres tilsvarende løsning som vår ArcGIS Online eller ArcGIS Enterprise. Og det betyr at du kan bygge apper som den er vist på skjermen nå, hvor du kan se kartet eller GIS 3D-modellen på den ene siden og BIM-dataene på den andre siden. Ved å klikke i kartet kan du hente opp oppdaterte 3D-modeller, dokumentasjon, avvik eller annen informasjon fra Construction Cloud direkte. Uten at du må flytte data, så har du fått en sømløs integrasjon mellom GIS-verden og BIM-verden. Men når vi da har gjort all denne datafangsten og integrasjonen mellom de ulike datakildene, så har vi fått tilgang til store mengder data, og data av ulike typer, noe er mer strukturert enn andre. Og dette vil også sette større krav til systemene våre og hvordan vi klarer å forvalte og tilgjengeliggjøre denne informasjonen. Og fra å tradisjonelt gå fra en verden hvor vi alltid snakket om å lagre og forvalte data i databaser, så snakker vi nå om å bygge data som en plattform eller dataplattformer. Og en dataplattform betyr at du må løse det å kunne motta data, det å harmonisere data og lagre data, og ikke minst gjøre det tilgjengelig, og samtidig sørge for god sikkerhet av data. Hvis du løser alle disse oppgavene på en effektiv måte, så har du en dataplattform. Og skal vi se på dette i kontekst av GIS, så er jo litt av nøkkelen vi gjør med GIS er å bringe sammen mange data av ulike formater og typer. Og hvis vi ser på utviklingen her, så kommer det stadig også til nye datatyper som vi nå enkelt kan håndtere i et GIS. Voxler for eksempel er jo tredimensionale piksler, som er en ny måte å modellere informasjon på. Vi har vært inne på GIS og BIM. Flerdimensionale data er en måte vi kan både modellere informasjon på og visualisere på i et GIS, for å se utvikling både i tid og i rom. LiDAR, punktskyer har vi vært innom. Store data, sanntidsdata og så videre. Alle disse ulike
datatypene og måten å modellere informasjon på er tilgjengelig gjennom et GIS. Men en helt ny måte å tenke rundt data på er såkalte grafer. Og et godt eksempel for å beskrive hva en graf og en grafdatabase er å se for seg en typisk krimiserie du kanskje har sett på Netflix eller NRK, hvor du skal prøve å løse en komplisert mordsak. Og det detektiven som regel gjør, er å finne seg en stor, åpen og blank vegg, og begynne å henge opp ulike bilder og informasjonskomponenter i saken. Det kan være en mistenkt, det kan være et drapsvåpen, og det kan være et gjerningssted. Dette tilsvarer det vi ofte kaller for entiteter i en grafdatabase. Og det geniale, og det som gjerne løser saken, er at detektiven finner fram en rød bomullstråd og begynner å trekke tråder mellom de ulike bildene og informasjonskomponentene på denne veggen, for å knytte sammen gjerningspersoner, drapsvåpen og gjerningssteder. Og i en grafverden så er dette beskrevet ved hjelp av relasjoner og hvordan du knytter entiteter i databasen din sammen ved hjelp av relasjoner. Og dette betyr at i ArcGIS så har vi fått da tilgang til en grafdatabase som lar oss modellere data ved hjelp av entiteter og relasjoner, men også verktøy inn i ArcGIS Pro som gjør det mulig å utforske og etterforske disse grafene for å lete etter sammenhenger og mønstre som kanskje tidligere ikke har vært så lett å se. Og her er det jo slik at vi både kan trekke inn data som er geografiske og ikke geografiske data, men likevel visualisere dem gjennom ulike typer linkdiagrammer som tydeliggjør hvordan data henger sammen, som kanskje gjør det enklere for oss å forstå dataene på nye måter. En annen viktig nyvinning er jo vår evne til å ta i bruk store datamengder. Og alle de store skyplattformene har ulike tilbud og former som gjør data enkelt tilgjengelig for oss. Vi kaller oss ofte dette her for skydatavarehus, og alle de store leverandørene har sine løsninger, om det er for eksempel BigQuery fra Google, om det er Redshift fra Amazon, eller om det er Snowflake som er en egen leverandør av dette. Og med ArcGIS så kan vi nå koble oss på disse store datavarehusene, som løser en del kompleksitet rundt det å håndtere store datamengder og ustrukturerte data på en effektiv måte. Så vi kan tenke oss at vi får et slags sugerør ned i denne store informasjonssjøen, som vi kan trekke ut den informasjonen vi trenger for å gjøre våre GIS-analyser og visualiseringer av data. Og det som er fint er at vi definerer en spørring inn i disse dataene som er dynamisk, men som også kan materialiseres på en måte som gjør at denne spørringen blir svært effektiv, at vi ikke trenger å gjenta det datauttrekket for hver gang vi trenger data, som gir oss en god ytelse på de dataene vi trenger, selv om datautvalget er svært stort. Skyen er jo ofte nøkkelen for å bygge en god, robust dataplattform som er skalerbar og evner å ta i bruk store mengder data, og kunne prosessere data på en effektiv måte. Og skyen er en måte som kan gjøre dette veldig enkelt ut oss til sluttbrukeren. Og jeg tenkte å vise et eksempel på dette gjennom hvordan nå bilde- og rasterdata er tilgjengelig for oss gjennom ArcGIS Online som en tjeneste. Og slik dette fungerer er at du kan nå begynne å laste opp dine bildedata rett inn i ArcGIS Online og produsere det vi gjerne kaller en image service, eller en bildetjeneste, som gir oss tilgang til å både visualisere, men ikke minst analysere bildedataene våre på en svært effektiv måte. Og måten vi gjør det på er å si at vi ønsker å lage et nytt objekt inn i ArcGIS Online, og velge hva slags type bildetjeneste vi ønsker å opprette. Her vil vi bli presentert for to alternativer, og vi kan godt velge begge. En som gir tilgang til noe funksjonalitet, hvor prosessering utføres i nettleseren, eller en som også tillater mer avansert prosessering, også på serverside. Deretter så må vi velge om vi vil laste opp ett eller flere bilder, og hvis vi har flere bilder, om dette skal settes sammen til en eller flere sømløse mosaikker. Altså et stort sømløst bilde basert på en stor samling av bilder som er helt eller delvis overlappende. Og når vi har valgt dette, så kan vi også beskrive hvilken sensor som er blitt benyttet for å fange disse dataene.
Og ved å velge en sensor så får vi også med oss de metadataene som, fra datafangsten som kan hjelpe oss i bruken av dataene senere. Men vi har også muligheten til å manuelt definere egenskapene ved dataene vi laster opp. Resultatet ved å laste opp dataene til ArcGIS Online og gjøre dem tilgjengelige som en tjeneste er at de blir jo kartlag som vi enkelt kan bruke i ArcGIS Online eller andre applikasjoner. Ved dette eksempelet så har jeg laget to tjenester, en fra Tvedestrand i 2014 og en i 2020. Og som dere ser når jeg slår av og på disse to kartlagene, så har det skjedd store endringer i dette området. Det har blitt utviklet mye infrastruktur her, spesielt veier. Og da er det jo interessant å begynne å analysere for å prøve å gjøre seg opp en mening om hvor store disse endringene er. Og i ArcGIS Online så har vi nå fått tilgang til en helt ny verktøykasse av verktøy for å jobbe med bildedata på en effektiv måte. Så her kan jeg utføre ulike former for analyser, for eksempel maskinlæring. Så det jeg ønsker å gjøre nå er å bruke en maskinlæringsmodell som skal da klassifisere pikslene mine for å bestemme hva på dette bildet er det som er vei, og hva er det som er ikke vei. Og en annen spennende og viktig nyhet er jo da at vi nå har muligheten til å bruke ferdig trente modeller. For kanskje det mest komplekse med maskinlæring er jo nettopp det å tilrettelegge data, og det måtte beskrive dataene på en måte som gjør at maskinen kan lære. Det kan være ganske tidkrevende. Men i ArcGIS Online så har vi da tilgang til et bibliotek, hvor det finnes en rekke modeller som allerede er trent opp på store datamengder. Ofte så vil jo disse være svært overførbare også for norske data og problemstillinger, som for eksempel denne som kan benyttes til å trekke ut informasjon om vei og infrastruktur i et bilde. Resultatet fra en slik analyse vil jo være at jeg kan identifisere de pikslene som er vei i bildet. Og når jeg også har da det for både før og etter, så kan jeg til og med også se på i hvilken stor grad er det endringer da, mellom antall piksler som er beskrevet som vei før og etter 2014. Så dette eksempelet viser litt sånn raskt hvordan skyen hjelper oss å gjøre noe som i utgangspunktet var veldig komplekst, enkelt og enkelt tilgjengelig, slik at flere kan utføre denne formen for analyser og utnytte de dataene vi har samlet inn og gjort tilgjengelige gjennom vår dataplattform. Men det siste steget som gjenstår er jo, nå har vi tilgang til disse dataene vi trenger, men vi må fortsatt trekke ut essensen av det og analysere dem på en måte som gjør at vi kan ta en god og riktig beslutning. Vi må se og forstå trender og mønster i dataene, og vi må kunne kanskje predikere data for å fylle inn der vi mangler informasjon, og vi må kanskje hente ut informasjonen fra disse bildene, slik vi akkurat så et eksempel på, for å ha det grunnlaget vi trenger for å ta en rett beslutning. Vi skal rett og slett digitalisere den tolkningen og den manuelle delen av prosessen vår. Og dette gjør vi gjennom å utføre en del statistiske og vitenskapelige metoder og verktøy på dataene våre. Og det er det som ligger i begrepet data science, å bruke denne type informasjon. Men før vi kommer så langt, så må vi ofte tilpasse og tilrettelegge dataene våre for at analysene våre skal kunne gjøres mest mulig effektivt, og at vi skal få det resultatet vi ønsker. Og det er det vi ofte kaller begrepet data engineering. Det handler rett og slett om å tilrettelegge dataene for å sørge for at vi får det resultatet vi ønsker oss. Og i ArcGIS så har dette nå blitt samlet i en egen modul i ArcGIS Pro, som gjør det veldig effektivt for oss å gjennomføre tilrettelegging av data med tanke på analyse. Så her kan vi trekke inn informasjon, et kartlag eller et datasett, og vi kan enkelt visualisere det i kartet, og vi kan også analysere eller se på statistikken i de ulike egenskapene som følger datasettet. Som dere vet vil jo mange statistiske analyser være avhengig av at dataene er normalfordelt, og gjennom å se på dataene på den måten så kan vi raskt avgjøre om det er tilfelle eller ikke. Og ikke bare kan vi visualisere dataene våre her, vi har også mange funksjoner som er enkelt tilrettelagt for at vi skal kunne brekke om og tilrettelegge dataene og endre dem slik at de er på den formen og av den kvaliteten som vi trenger for å utføre analysene våre. Og som dere vet og kjenner til, så er jo ArcGIS en enorm verktøykasse når det gjelder nettopp det å utføre ulike former for analyser. Alt fra å se, visualisere og analysere data i tid og i rom,
Det å kunne gjøre interaktive analyser for å undersøke dataene våre, men også kunne gjøre prediksjon og maskinlæring basert på alle de ulike datatypene vi har sett på. Så ArcGIS kan være en veldig rik og god verktøykasse for å utføre data science. Så i dag har vi snakket om data, og vi har snakket om hvordan data gjør det mulig å digitalisere en del prosesser som innebærer vurderinger og beslutninger som vi tidligere har vært avhengig av å kunne gjøre manuelt. Vi har sett at hvordan ArcGIS kan være den dataplattformen du trenger for å nettopp realisere en slik digitalisering.